Takker interpellanten for en viktig og god interpellasjon. Også statsråden for et veldig bra innlegg. Det er behagelig å være i Stortinget i interpellasjonsdebatter der vi kan strekke blikket litt lenger enn akkurat de nærmeste problemene. Her har det vært sagt mye klokt og mye godt. Som finnmarking så har jeg lyst til å ta opp en liten del av det som har med arbeidsinnvandring å gjøre. Det er jo Norges forhold til vår store nabo i øst, der vi gjennom nordområdesatsingen og den store, viktige utenrikspolitiske delen gjennom mange år har prøvd å få gjort noe med reglene for arbeidsinnvandring fra Russland. Nordvest-Russland er et naboland, og det gode forholdet mellom finnmarkingene og Nordvest-Russland i mange år er en viktig del av den suksessen norsk nordområdepolitikk har vært de siste årene. Og da er det med litt sånn bismak man roper hurra, for at siden jeg som ordfører i 2007 første gangen spurte i forhold til det med arbeidsinnvandring, og første gang opplevde hvor vanskelig det kunne være å komme inn som russisk arbeidstaker i Norge, så har det skjedd veldig lite. Det er ikke det at saken ikke har hatt fokus. Kristin Halvorsen var den første statsråden som sa at her skal vi få i orden. Bjarne Håkon Hansen ga beskjed om at det skulle bare være snakk om dager, så skulle det være på stell. Og neste gang Kristin Halvorsen kom opp et litt år etterpå, så syntes hun det var merkelig at ikke ting var i orden. Problemet er at i dag er det akkurat like vanskelig. Det litt merkelige i det her, det er at Norge har en rolle det unnskyldes med at Norge har en rolle i Schengen-arbeidet. Det gjør det her vanskelig. Finland har akkurat samme oppgaven i Schengen-samarbeidet, men klarer denne saken mye lettere. Det er altså enkelt å komme inn som arbeidstaker fra Russland til Finland, vanskelig fra Norge. Det er mange fordeler med at vi kunne ha hentet russisk arbeidskraft, for det her er folk som er klimatilpasset, det er folk som er nært oss i kultur. Det er viktig for det gode forholdet mellom Norge og Russland. Det er klart at den store arbeidsinnvandringen vi har fra Polen nå, den gjør noe med forholdene mellom Norge og Polen som land. Og det vil være akkurat like viktig i forhold til det gode forholdet vi er avhengig av å ha til vår store nabo i øst. Vi har eksempler på at vi har fått inn russisk arbeidskraft etter stort byråkrati og lang tid. Og det som noen av de gode eksemplene viser, det er at når vi har engasjerte arbeidsgivere, engasjert næringsliv, så konsentrerer de seg om å gi de her arbeidstakerne norsk undervisning og undervisning i samfunnsforhold i Norge. De gangene det har vært kombinert med klasser der vi også har innvandrere som kommer av andre grunner, av trengende grunner, så har dette gitt veldig gode resultater. Det gir en økt status også for folk som må komme hit av beskyttelsesbehov, og kunne sitte i en vanlig, normalisert klasse, lære seg språket, la med folk som er arbeidstakere og som er her på en veldig grei måte. Det gjør noe med folk at man får normalisert situasjonen så fort som mulig. Derfor tror jeg faktisk at det å jobbe mer mot at arbeidsinnvandrere også kan få de her tilbudene, det kan gi mange pluss. Så til Arbeiderpartiet og Høyre sin rolle i forhold til det med sosial dumping. Vi kan jo selvfølgelig dissekere budsjett til vi er luta lei her oppe. Det er en gang sånn at fra Høyre så har vi satt inn betydelige midler til Arbeidstilsynet for å ta den viktige oppgaven det er å jobbe mot sosial dumping. Det har vi gjort for at vi mener at om du er organisert eller ikke organisert, ikke betyr noe. Du skal ikke utsettes for den typen forhold i arbeidslivet, uansett. Så det at vi overhodet ikke bryr oss om den typen problemer, det blir å trekke trange slutninger på feil grunnlag.